Hei! I denne videoen skal jeg lære deg hvordan du driver med videoredigering i Adobe Rush Premiere. Dette er en programvare som du kan kjøpe, men som også fungerer aldeles glimrende i en gratis versjon. Hvis du skal installere den på din datamaskin, så går du inn på adressen du ser på toppen av siden her, adobe.no/premiere-rush.html. Så trykker du på start nå, det kan godt hende at websiden ser annerledes ut når du skal bruke programvaren. Da startes det en nedlasting, jeg bruker Chrome, så da trykker jeg her nede til venstre for å starte installasjonen. Jeg trykker da på denne her nede til venstre fila, og jeg kommer i gang med å skulle installere programvaren. Jeg trykker fortsett, jeg trykker ja. Så må jeg logge meg på en konto. Er du student hos meg på Høgskolen i Østfold, så velger du å logge deg på med din Google-konto og brukernavn og passord fra Høgskolen i Østfold. Da skal vi være klare og trykke på start installering. Jeg må fortelle Adobe at jeg er elevstudent og trykker på fortsett. Nå får jeg masse spørsmål som jeg kan svare på. Jeg velger hopp over spørsmål. Da har det gått noen minutter og jeg er ferdig og trykker her på knappen ferdig. Da kan jeg trykke her på Application og trykke Åpne på Premiere Rush. Og jeg trykker på La oss komme i gang. Og slik ser det ut når jeg har kommet inn i programvaren. Jeg kan også gå ned på startlinja og skrive Rush og får opp programvaren Adobe Rush for å komme inn på samme sted.